forskjellene mellom jenter og gutter, de starter allerede når jentene er små. Fordi mange familier har ikke råd til å sende alle barna sine på skolen, og da er det ofte jentene som må være igjen hjemme. Av de jentene som får gå på skole, så er det veldig mange som faller fra når de blir tenåringer. Fordi at da er det forventet at jentene skal gifte seg, de skal få barn, og de skal heller jobbe hjemme. Så mange flere gutter enn jenter fullfører utdanning, og har da de kvalifikasjonene som arbeidsmarkedet etterspør. I plan så jobber vi med å gi jenter utdanning og relevant yrkesopplæring. Vi jobber sammen med lokalsamfunn og familier for å forebygge barneekteskap. Og ikke minst så jobber vi sammen med næringslivet for å skape gode og trygge jobber for unge kvinner.